Ja, god morgen alle sammen. Nå har digital undervisning kommet for ordentlig til undervisning i høyere utdanning, takk være covid-19. Det var mange som holdt på med det i veldig lang tid, men nå har faktisk de aller fleste undervisere måttet prøve det ut. Og noen vil si endelig, dette har blitt etterspurt i veldig mange år av studentene blant annet. Og andre vil si at de ønsker seg å gå tilbake til som de gjorde det før, med en gang det er mulig. Fordi det, for eksempel fordi det er viktig å møte studentene, eller rett og slett fordi ikke alle var forberedt på det digitaliseringen. Så personlig så synes jeg dette har vært et veldig krevende semester, men også veldig spennende. Vi har vært opptatt av spørsmål som vi kanskje burde uansett være mye mer opptatt av. Men de har kommet i fokus det her semesteret. For eksempel, hvordan bruker vi den tiden vi har fysisk med studentene på best mulig måte? Eller hvilke muligheter og begrensninger har nettundervisning? Eller hvordan kan vi bidra til at studentene blir kjent med hverandre, selv om de kanskje møtes fysisk? Kun begrensa, kanskje kun noen få ganger i uka, og hvordan kan vi gi ekstra støtte til studentene som trenger det mest, selv om vi kanskje ikke kan møte dem. Og nå at vi er på slutten av semesteret, så synes jeg det er interessant å spørre oss hvilke deler av denne tvangsdigitalisering vi ønsker å beholde, og hvilke deler vi ønsker å bli kvitt så raskt som mulig. Jeg kommer til å dele noen av mine erfaringer og studentenes perspektiver i kurset, og samtidig håper jeg at alle dere kan dele erfaringer på Padlet. Der får du blant annet disse to spørsmål: hvilken type digital undervisning kommer du til å fortsette med, og hvilken type digital undervisning vil du ikke fortsette med etter covid-19? Det er en del som har begynt allerede. Du kan se hva andre har svart, du kan reagere på hva andre har svart, og du kan klikke på like hvis du er enig med noe. Så vi kommer til å ha mye mer enn 10 minutter erfaringsutveksler i bakgrunnen i hvert fall. Denne lenken vil være tilgjengelig både i chatten og på noen av disse slides. Så skal jeg si litt om hva slags undervisning vi hadde. Og når jeg skal tegne det, så tegner jeg gjerne obligatorisk fysisk gruppeundervisning i midten. Fordi det er på en måte referansepunktet vi har i kurset. Vi har 250 studenter. Vi deler dem inn i grupper på 20 per studieprogram. Vi har 10 ulike studieprogram, men de blir godt kjent med sitt eget kull i sitt eget studieprogram. Og de har en egen lærer, og de møter en gang i uka. Og det er obligatorisk fordi vi har merket at det hjelper veldig mye å få studentene i gang og få dem til å jobbe med stoffet gjennom hele semesteret, og ikke bare på eksamen. Men det jeg skal snakke om i dag, det er mer det digitale. Og jeg skal hoppe til konklusjonen med en gang, skal presentere litt hva vi gjør digitalt, og om vi kommer til å fortsette med det. Vi har ulike typer digital undervisning. Vi starter uka med digital fellesundervisning for alle studenter, alle 250. Så ikke alle kommer, det er ikke obligatorisk, men det er 150 ofte som kommer. Det er startpunktet av uka. Så har vi for de studentene som ikke kan møte fysisk på campus, så har vi et digitalt seminartilbud. Det er ikke ment for de som på en måte foretrekker digitalt over fysisk. Det er ment for de som kanskje er i en risikogruppe, eller av andre karanteneårsaker for eksempel ikke kan møte. Så det har vi startet med, og det er jo ganske interessant, jeg skal si litt mer om det. Kanskje kommer vi til å beholde det også etterpå. Og så har vi også en digital orakeltime, hvor studentene kan stille spørsmål, sende inn spørsmål, og få en på en veiledning av en lærer, og det har ikke fungert så veldig bra. Så har vi videoforelesninger som vi hadde fra før, og uansett kommer til å beholde det, fordi de er jo tilgjengelige uansett etter at du har laget dem. Så nå skal jeg si litt mer om det her fellesundervisning, som vi absolutt skal beholde digitalt. Jeg kommer ikke til å gå tilbake til et stort auditorium, og jeg skal prøve å begrunne hvorfor og hva jeg gjør. Så jeg har blitt veldig glad i PULSE, i fellesundervisning. Vi bruker Zoom.
til fellesundervisning. Og her ser dere hva studentene og hva jeg ser. Jeg har ofte en sånn spørsmål jeg stiller studentene. Og så kan studentene svare ABCD. Og det flotte er at jeg får tilbakemelding fra alle studenter. Det er jo mange flere enn 100 studenter som da sender inn sine svar. Og som lærer så ser jeg hvor raskt de svarer, og hvor mange som svarer riktig. Og med det så kan jeg tilpasse nivået av undervisning til helheten av studentpopulasjonen, ikke bare til den ene eller de to som svarer. I tillegg har vi da en chat som vi bruker i Zoom. Og det var litt av en overraskelse for meg i begynnelse at det er såpass mange flere studenter som stiller spørsmål i digital undervisning. Ikke felles til alle, men kun til meg som lærer. Så den anonyme muligheten å stille spørsmål har vært noe som studentene bruker i stor grad, og jeg er veldig glad i det. Det kan man for så vidt også gjøre i et auditorium, men alle disse tingene er lettere å integrere i digital undervisning. Så har jeg da spurt studentene hvor de er når de følger undervisning. De aller fleste er hjemme, noen er på campus, noen sitter faktisk i grupper med andre studenter mens de deltar. Og så har jeg også spurt hvilke fordeler det har ved å følge undervisning hjemme. Og da er det noen få som sier, det var faktisk 6 av 147 som sier, det har ingen fordeler for meg. Men de aller fleste, de har en rekke fordeler de kan nevne. De synes det er behagelig, og de er takknemlige for at undervisning er digitalt. Det synes jeg ikke er sånn helt begrunnelse. Så jeg har spurt om en begrunnelse, og så fant jeg ut disse 5 kategoriene. Det første er at veldig mange studenter sier de sover lengre, og de er mer uthvilt når de følger undervisning. Vi har undervisning mandag klokken 10, så det kan absolutt spille en rolle. I tillegg så sier veldig mange at de er glad for å slippe kollektivtransport, og noen nevner at de bruker dagen mye mer tidseffektivt. De har mer tid til læring og til studie når de slipper å gå fram og tilbake med buss til campus. Noen sier det er godt å slippe å sykle i regnet i Tromsø. Det kan også være en grunn. Så det tredje her er at noen studenter sier, eller mange faktisk, det er godt å ha alle ressurser tilgjengelig, kaffe, mat, alt jeg trenger, og ikke sitte sånn i et auditorium uten å ha egentlig så mye sånn rom eller mulighet til å hente seg kaffe, etc. etc. Det fjerde, som er veldig viktig for meg som lærer, mange sier at de har mer arbeidsro, og at de kan konsentrere seg bedre på undervisning når de er hjemme. Veldig viktig, spesielt hvis det er såpass deltaker aktiv. De må kunne konsentrere seg til å delta. Det siste som var opprinnelig grunnen til at vi hadde digital undervisning, det er at man blir ikke smittet. Man blir ikke syk, kan ikke smitte andre studenter. Det ble også nevnt. Så da stiller jeg meg spørsmålet, er digital fellesundervisning like bra som fysisk undervisning? Og det tenker jeg, ja, det er det vel kanskje. Men dette ville jeg aldri ha svart hvis ikke vi hadde også denne ukentlige fysiske møter i små grupper. Det er lett for meg å integrere Pols i undervisning, og det er lett å få tilbakemelding fra alle studenter, og alle studenter får selv tilbakemelding på hva de gjør og hvordan de ligger an, som gir viktig innspill til videre læring. Så får jeg mange flere spørsmål som jeg absolutt ser som en fordel. Det vi taper med å ha det digitalt er vel litt mindre sosial interaksjon, så dette vil jeg nok ikke anbefale i et kurs hvor studentene ikke ellers blir kjent med hverandre. Så på grunn av det, det var en veldig kort begrunnelse, men på grunn av det kommer jeg til å fortsette med digital fellesundervisning i tillegg til fysisk undervisning. Så har vi også 2 andre cases her som jeg kjapt vil presentere. Den ene er den digitale seminarundervisning, som er et tilbud opprinnelig til studenter i risikogrupper, studenter i karantene, studenter som ikke kan komme til campus av covid-19-relaterte årsaker. Den har vi på fredag på slutten av uka.
slik at det mulig for de studentene som ikke kunne komme til undervisning i uka, å delta på fredag. Hva gjør vi? Vi har fokus på samarbeid. Det er mulighet å stille spørsmål til en lærer. Alle studenter får individuell tilbakemelding. Og vi har i stor grad begrepsoppgaver hvor studentene må diskutere og snakke og ta i bruk ny fagvokabulær. Dette er felles for fysisk og digital seminarundervisning. Her burde den ene kunne erstatte den andre. Så hva skjer med denne seminargruppen som opprinnelig var ment for de 6 studentene som har meldt på i denne gruppen? Det er flere og flere som deltar. Jeg tror ikke det er av covid-19-relaterte årsaker. Det er mange som rett og slett ser mange fordeler med å sitte og undervise. Sitte og følge undervisning hjemme. Synes jeg ikke nødvendigvis er bra, for jeg synes det er viktig at de blir kjent med sine medstudenter. Så etter hvert har vi prøvd å få de som har blitt litt for glad i digital seminarundervisning, prøvd å få dem tilbake til campus ved å si at det ikke er meningen å følge bare digital undervisning og begrunne det. Men studentene ser ut til å bruke det i mye større grad enn kun de som faktisk trenger det. Og så spør jeg meg også her, er digital seminarundervisning like bra som fysisk seminarundervisning? Og det tenker jeg, nei, det er det vel egentlig ikke. Er vi flink nok digitalt til å la alle studenter stille spørsmål og gi svar? Det er jo kjempelett å gjøre det når du faktisk har fysisk til stede. Du kan hjelpe veldig mange studenter i kort tid. Og er vi flink nok til å gi individuell tilbakemelding til alle de 20 studenter som deltar? Det er ikke like lett som i et fysisk klasserom. Altså spør studentene, føler du at du får tilstrekkelig mulighet til å be om hjelp? Noen sier ja. De er kanskje ikke så kritiske. Noen sier at det tidsbruk er annerledes. Vi har ikke nok tid til å gå gjennom oppgaver. Vi har ikke nok tid til å stille spørsmål. Så det er jo litt interessant om vi kommer til å fortsette. På den ene side så får vi høyere oppmøte. Studenter som er på en måte vanlig syk, de får også lov å delta. Og det er mange flere som også møter oppmøtekravet i år enn det var i andre år. Nå er det faktisk mulig å delta på undervisning fra et annet sted også, så vi kan enkelt lage en fleksibel kurs for et universitet som har veldig mange campus som UiT har. Til aller sist er det også noe jeg vil dele som vi ikke kommer til å fortsette med. Vi hadde et veldig populært fysisk tilbud en gang i uke, 2 uker, hvor alle studenter bare kan komme og stille spørsmål til lærere og jobbe med egne oppgaver. I år var det digitalt. De kunne sende inn oppgaver og bli ringt opp av en lærer. Det har ikke blitt brukt i stor grad, og spesielt ikke av de som det egentlig var ment for, nemlig de som har litt lavere forkunnskaper fra før. Vi har spurt, hvorfor kommer du ikke? Og de fleste svarer noe sånn i den retning, jeg har ikke hatt behov for å stille spørsmål, eller jeg har fått mine spørsmål besvart allerede. Det høres positivt ut, men vi vet jo at studentene har spørsmål. De opplever bare at de ikke har spørsmål. Med andre ord, de klarer ikke å formulere spørsmål bra nok for å sende det inn og bli ringt opp. Så dette fungerer ikke så veldig godt. Det er faktisk noen studenter som sier at de ikke deltar fordi det er digitalt. De er litt mindre motivert. Det er vanskeligere å kommunisere med en lærer digitalt. Og det er vanskelig å omformulere det man lurer på, altså formulere sine spørsmål. Så det kommer vi ikke til å fortsette med, og vi går tilbake til det opprinnelige orakelteamet når vi har mulighet. Vi får se når det er, men vi kommer absolutt til å fortsette med denne digitale fellesundervisning i tillegg til det som vi synes er aller mest viktig, og det er det fysiske møtet. Da åpner jeg gjerne for diskusjon. Det er mange interessante tanker og erfaringer som kom inn i Padlet. Du kan gjerne bare spørre med mikrofon eller skrive ditt spørsmål i chatten også, hvis du vil. Takk for det. Interessant dette her med 10 minutter går fort når man skal snakke om et stort og interessant tema.